Dette programmet skal handle om en Torger Iverstuggen, felespilleren, tonesamleren, komponisten og lyrikeren som ble født i Skåbu i 1880 og som ble 94 år. Her spiller Roger Slåstuen en av melodiene som en Torger samlet, og den heter Slåstuggen Reilender. Rallenderen har han etter to karer som heter Slåstuggen, og Johans og Omund Slåstuggen. De restet til Amerika i 1873, tror jeg, med restet. Men musikken har fikk en torge til at gjennom moras torge og ømgjør Iverstuggen. Og hun var så musikalsk at hun tralla lærkjennet om Torgi etter henne vokste opp, og Torgi skrev dem ned. Så lyst har hun på en måte fått i flere lærkjennet som var ikke slåstug har om da. Du, mora betydde mye for henne, som andre ord. Ja, det er klart, hun har mye av musikaliteten sin via hun, det er opplagt det. Du, beundrer du han veldig? Ja, det er noe mye av grunnstammen til musikken som hun har fra Skåbu i dag, og jeg har på en måte opplevd en eldre enn Torgi, han død før jeg var født. Men også fikk noe formidlet musikken via en Arne Risdal, som lærte Tom Torgi da, i sin tid. Han betydde mye i Risdal. Ja, jeg har ikke vært for om Arne, så er det ingen som har spilt fel i Skåbu i dag. Det kan jeg vel mest være helt sikker på. Jeg har ikke spilt i alle fall, hvis det ikke har vært for om Arne. Rasmus Støvri, hvem var en Torgi i Iverstuen? Det var en mangslunge kar det. En var tonesamler, en var lyriker, en var småbruker, en var dikter, en var en samfunnsbygger, og en var spillmann fra Skåbu. Var det spillmannen som var det fremste? I ettertid så kan en vel si at det blir tonesamleren og komponisten kanskje som mest blir huksa opp i alt dette her. Og så så hun ut, hukser hun? Ja, i huksen, jeg møtte den like før han død i 74, da han var på Perinstemni. Ei Siven Torg Iverstuggen, som jeg synes er nok så viktig, det å i ettertid, det er samfunnsmennesket, det er politikeren, for han var politisk interessert også. Han var til dem som stod bak og få til vei i Skåbu baklinjen. Han var engasjert i herredsstyret, kommunestyret, og en var en menn som visste profil og som sto opp for det han trodde på. Han var et kulturmenneske, og i kombinasjon med det å ta vare på kulturarven fra fortiden. Men du, i dag er han mer eller mindre glemt utenom spelmannsmiljø. Nei, jeg vil ikke si det. For i boken Århundrets døler, som kom for noen år siden, så er han Torgi en helt naturlig plass blant mange andre. Så jeg vil ikke si at den er glemt. Og det er et ansvar for oss som driver med Felund å ta fram og bruke musikken hans, for det er svært verdifull musikk. Han var en god komponist. Han var kanskje en større komponist enn han var lyriker, for han skrev, vet du, og fikk utgitt en samling til diktum som heter Ekko fra Fjelli. Typisk titel for Torgi Iverstuggen. Roger, du har valgt å spille en spesiell melodi. Ja, da jeg ble spurt etter dette oppdraget, så tenkte jeg at jeg på en måte trekker frem noe av det som jeg ser egen om Torgi Iverstuggen. Og jeg tenkte på da første leken som en Torgi komponerte i sin tid, og det er en lek som heter Villmann.
Hans Petter, du på en måte dro fram en Torger Iverstugge i lyset her på Vinstra. Ja, det er i alle fall en av dem som har betydd noe, i alle fall i denne retningen, ja. For en Torger ble spurt om han ville være med oss på Peer-Gynt-stevne. Og det begynte at i 1967, vet du. Og da var det viktig å få det her som var motoret vårt, da. Et møte mellom Per og Per. Og det vil si den lokale tradisjonen av det her, og så den Peren som kommer fra utenfor Væla, da. Og en Torger var jo en Per med liten, med inni, vet du. Og han vart med oss da på flere periodestemning fra 67 og til en død i 74 da. Og på HG, som var slik fyrgilde affære, og det vil si at oss fikk noe mat og skulle med som bekjent med programmet, og kom folk som kom her og så sto for så lokalt da. Og da så var ferdig med måltidet der og skulle gå ut at da så vart en Sæveru og en Torger gående i følge, og en Sæveru var jo en lang staka på nesten 2 meter, og en Torger var vel kanskje 1,50 eller noe slik. Men da så jeg en Torger klappa, strekte seg opp og klappa på oksla på Sæveru og sa, «Å, skal vi være kollegaer, er du?» sånn. Da han var 94 år, så besøkte jeg Nord Gjesdala da for å invitere natt på årets Peer-Gynt-stevne, som alltid er her i begynnelsen av august. Og når jeg banker på døra da, så hører jeg ikke noe, så jeg gløtter på døra, «Er det noen her?» sier jeg. «Oi!» så er jeg der, og da åpner jeg noen døra. Og da ser jeg en liten kar som sitter på EVA-kasse ved en om der. «Nei, men Torger, er du her?» «Åh!» «Ja, hvordan er det med det?» Torger sier. «Nei, nå vil jeg ikke mer. Jeg har sluttet å ete.» Men det var en stund som jeg tenkte på mange ganger etterpå. En ville ikke slippe tak i meg. Den hadde med som et budskap med å komme med. Og det, jeg fikk en turu som jeg hadde logget, for eksempel, som jeg har fortsatt. Da. Og ja, helt tatt ville jeg ikke komme på noe stevne, nei. Men da stevne er slutt, da, så kommer det beskjed om at en Torger er død. Og oss i Peer-Gynt vil jo gjerne være med på begravelsen, og fikk bestilt krans som jeg skulle leie på kista og så slikt. Og det var veldig full kirke, det vet du. Og så var oss noen Torger ut da, og skulle ha den i grava. Men så var grava så trång på noe rød som sto der, at den fikk ikke ned en Torger, slik at de som barn måtte trakke på kista for å få henne inn i grava. Og da rant meg i hodet, ja, men du Torger, du er for meg etter menn som ikke kommer ut i verden før du slutter å ete. Og nei, men om du kommer i jorda før de trakker ned. Høyt oppe i det blå, blant stjerner som blinker, svevende toner ned til oss vinker. De dalene kommer på lydløse vinger, med klang over jord fra munn og fra finger. Hjemløse ned fra det høye, smygende inn bak et drømmende øye.